Ford F-serien har vært kanskje den viktigste bilmodell for Ford gjennom tidene. Faktisk så har de vært mest selgende i USA hele 46 år på rad. Og hvert 46. sekund så selger de faktisk en Ford F-serie i USA. Og da er det ikke rart at de lanserer med brask og bram når de skal lansere sin første helelektrisk pickup. Den sitter jeg i nå, Ford F150 Lightning. Som du ser så sitter jeg i flanken. Kjempestor fordel at bilen er helelektrisk, fordi her er det helt enormt med plass. Du kan faktisk laste inn hele 400 liter med bagasje, og 180 kilo med vekt totalt. Så her er det faktisk mer plass enn du finner i veldig mange familiebiler i bagasjerommet. Og så hvis jeg hopper ut her, så ser dere at her så er det litt ekstra plass til ladekabel. Designen på den her, den er helt i tråd med designspråket til tidligere Ford F-seriebiler. Skikkelig barsk. Den grillen her, hvis jeg lukker panseret her, den kan sende selve Hongqi i skammekroken. Sjekk den grillen her, men her er LED-lys som går i en sånn slags light blade, som de noen ganger kaller det for. Så her er det bøs, her er det muskulært. Og apropos muskulært, så må jeg fortelle litt om prestasjonen til den bilen her. Den har batteri på 98 kW. Den har 458 hestekrefter. 1050 newtonmeter, så det den bilen her ikke klarer å trekke, det er ikke noe vits i å trekke. 0-100, selv om bilen er helt enorm, er på 4,5 sekunder. Når bilen veier 2,7 tonn, så tror jeg neppe den her er noe banevåpen, men det er ikke meningen at det skal være det hele. Uavhengig demper oppsett foran og bak, så komfortabel skal den være også. Vanligvis så har vi bladfjær, stiv hjuloppheng bak på sånne pickups, og forhåpentligvis så slipper vi den der type kommersielle bilkjørefølelsen med den her. Ford F150 Lightning, den kan ta imot 805 kilo nyttelast. Her bak på lasteplanen så er det plass til litt under 1500 liter. Den her er veldig tydelig laget for håndverkere og så videre. Sjekk her, det her har jeg aldri sett før. Her er det stigtrinn, skal vi se. Vi drar ut den her. Hvis jeg har gjort det riktig nå, tror jeg. Og så håndtak for å holde meg fast i. Ganske fett, altså. Du kan bestille Ford F150 Lightning som personbil med 5 seter, men de aller fleste kommer til å bestille den som lett lastebil. Da må du ha C1-sertifikat for å kjøre den, men du kan bygge den om til personbil etterpå, men ikke omvendt. Oi, da gjorde jeg feil. Da prøver vi på nytt. Da må vi ta håndtaket først. Inn med den der, sånn. Og så, nice. Og med 1,50 stemplet i bagasjeluket. Det er en liten nostalgisk hint til den originalen som også hadde sånn, så er det fint å se. Hengefeste, selvsagt på plass, fastmontert, ikke noe elektronisk inn- og utfelling, det er ikke rart det. Den kan trekke inn til 3500 kilo. Akkurat den bilen her som Ford har tatt med inn til Norge for oss å se på i dag, den har 5 seter. Ta en liten titt på innsiden. Her er det massivt flat gulv, selvsagt, det er jo elbil, det har vi blitt vant med. 230 volts strømuttak her. Her har vi en engelsk plugg, ser det ut som. Ja, den er jo nok litt amerikansk den her, men USB-C, USB-lade her. God plass til 3 personer baki her. Alt er veldig massivt og robust og skikkelig lagd for at du kan sitte her med arbeidssko og bare ta det opp her og slappe av, og bikkje kan komme inn og begynne å gnage på setet og så videre. Her tenker jeg at Ford tenker at den bilen her, den skal tåle skikkelig hardt bruk og vare lenge. Så har du unge som er litt dårlig til å respektere bilen din, kanskje F150 Lightning er løsningen. Her er det vanskelig å slite ut. Tar vi en titt i fronten. Se her, håndtak. For øvrig så var det en god gammeldags
kodelås på utsiden her. Det har vi sett på disse Ford-bilene i mange, mange år. Her det samme type designstil og byggkvalitet som bak. Alt massivt, alt overdimensjonert, rattet jo helt enorm, veldig, veldig slitesterk hele greia. Litt fiffig med denne girspaken, at det en sånn knapp som du trykker på for at den skal gjemme seg, og så opp igjen. Hvorfor, det vet vi ikke, men litt artig det. 2 koppholdere, kjempestor plass. Her kan du sikkert få en motorsag ned i her hvis du vil. Og så har vi nok litt andre ting foran her hvis vi bretter ut. Oi, se her. Her jo rett og slett veldig flott sånn arbeidsbenk, kan du si. Fint å sette laptopen her, så her snakker vi mobilt kontor for de som jobber for det meste ute i feltet. Her har vi Ford sin velkjente litt over 14 tommer berøringsskjerm, som vi kjenner igjen fra Ford Mach-E. Veldig fint å se at det god gammeldags trykknappe her. Her har ikke Ford gått i noen sånn berøringsknapp-helvete som veldig mange andre har gjort. Jeg tenker at de har tenkt at håndverkere, altså folk som jobber ute, de for eksempel har ofte på seg handske og sånn. Da skal alt kunne håndteres med handske på når man mye inn og ut av bilen, så det veldig, veldig praktisk. Også her på passasjersiden så har vi litt oppbevaringsrom der, ikke så veldig stort. Heller ikke det så veldig stort, men det du ikke får plass til her kan du sette i den 400 liter fronten foran. 12 volts uttak her og 230 volts uttak her. Ja, se her. Og så det trådløs mobillading og USB og USB-C-uttak her inne også. Og her inne så det Pro Trailer Assist. Med dette her så kan du for det første bruke den for at bilen skal rygge seg selv inn til hengeren når du skal hekte den på. Når du først har hekten på, hvis du skal da rygge, så kan du også styre hvor du vil ha hengeren. Når du skal rygge så slipper du å se i speilene og sånn, bilen bare ordner det selv. Vi får ikke demonstrere her nå der vi men vi gleder oss til å teste den ut ved en senere anledning. Og så sjekk denne Ford F150 Lightning i profil. Den nesten 6 meter lang. Den jo helt vild. Veldig, veldig tydelig at denne lagd for det amerikanske markedet. Jeg vet ikke helt hvordan denne vil klare seg i trange parkeringshus på borettslag her i Norge. Men i hvert fall for de som ikke har plass og en gård, så det ja, kjempesvær. 213 millimeter bakkeklaring finner du. Ikke noen mulighet for å heve senkfunksjon, så vidt vi vet. Om det kommer senere, det vet vi ikke. Amerikanerne har allerede bestilt 250 000 stykker av den her. Bestillingen åpner for den bilen her nå i Norge. Du må søke om å få lov til å bestille den. Det rett og slett fordi Ford har lyst til å holde kontroll på bestillingen på bilen. Så om du synes at dette her er for deg, om du eier en gård med mange mål tomt ledig, så kan du gå inn og bestille deg en F150 Lightning. Inntrykket, ja, jeg tror neppe den her kommer til å slå en sånn familiebil. Litt for svær, men som håndverkerbil, de digger sånne doninger. Som sagt, Ford F150 Lightning har 98 kWh batteripakke, netto, vel å merke. Den kan ta imot 150 kW lading. Ladeporten finner du her. Jeg får ikke lov å trykke på den, for den ødelagt allerede. Men ja, litt uflaks. Samme på andre siden også. Den har 11 kW ombordlading, og på en hurtiglader, som sagt 150 kW, så kan du lade fra 10 til 80% på omlag 40 minutter. Hvis du en av de heldige som får faktisk lov til å kjøpe den her F150 Laurite Edition med permanent firehjulstrekk, 452 hester og 1050 Newtonmeter, så må det ut med 1,183 millioner kroner. Så billig den ikke, men den verdt det? Jeg digger pick-up, jeg eier flere selv, så ja, men over 1 million for en pick-up for familiebil, ikke helt sikkert, uansett. Tusen hjertelig takk for at du ser på. Hvis du likte videoen, så trykk gjerne på like. Hvis du har noen spørsmål, hvis det noe vi har glemt å nevne her i videoen, så skriv gjerne i kommentarfeltet, så leser vi og svarer alt vi kan. Husk å abonnere på kanalen, så får du varsel med en gang vi legger opp nye videoer, og så håper vi ses neste gang.